Hei, hei. Da skal vi se litt på serier i Excel, som kan spare deg for mye skriving. Hvis jeg setter et ettall her og et totall her, så kan jeg markere de to cellene. Så kan jeg dra nedover. Så vil Excel øke verdien med differansen mellom den første og andre cellen. Samme her, 100 og 200. Det er de to. Drar nedover. Så lager den hele serien for oss. Dette her kan vi også gjøre med for eksempel måneder. Skriver jeg januar her, så drar jeg nedover. Så har jeg alle månedene. Det samme kan jeg selvfølgelig gjøre sideveis. Stilig! Kan vi se litt på datoer. Kan jeg skrive inn en dato her. 1.1.2013. Den kan jeg kopiere med meg nedover. Da øker den datoen med 1. Hvis jeg vil trekke ut hvilken måned dette her er, så kan jeg skrive måned av den datoverdien. Så kan jeg dobbeltklikke her, og så får jeg måned nummer 1 på alt sammen. Ikke noen bombe. Hvilken dag i måneden det er. Dobbeltklikker igjen. Da kan vi trekke ut hvilket år som ligger i datoen. Så har vi en funksjon som heter ukedag. Bruker fortsatt A3. Og her må jeg ha med, i og med at forskjellige land varierer dette med når uken starter. Noen starter på søndag, vi starter på mandag. Og da ser det ut til at 1.1.2013 var en tirsdag. Det kan du jo sjekke hvis du ikke stoler på Excel. Velger vi hvilken uke dette er. Og så skal vi se. Her får vi, skal vi velge ukedag. Det blir litt annerledes. Da sier jeg at jeg skal ha en tekstverdi og et format som er 4 D-er. Ikke veldig intuitivt, men sånn er det. Da får vi hvilken dag navnet på ukedagen. Hvis vi vil ha bare forkortelsen av dagen, så kan jeg skrive 3 D-er i stedet for 4. Og da blir det seende sånn ut. Supert! Ha det!